Hører du meg godt? Jeg hører deg. Du gjør det, ja. Hører du meg? Ja. Her er jeg. Her er du, ja. Jeg lurer på om du telte meg allerede. Det var tidlig. Nå skal jeg stramme, for nå har vi jo faen ikke bremser. Og jeg er kartleser i blinde i dag, i og med at de plutselig har satt opp skikaner som egentlig ikke skulle være her. Var ikke det på gjennomkjøringen, så var det litt rart det. Ja, litt feil vei kjørt. Var det meg der som alltid nå? Nei, det var sikkert bare jeg som mistet. Sikkert ikke så farlig. Jeg pleier ikke å være så jævlig farlig. 10 sekunder. Nei. Jo, nei. Nå er det bare 5. 4, 3, 2, 1, kjøyra! 1 høyre, 50. Ned, 3 venstre. 2 høyre, lang åpner til 4 over grønn. Skikana. Hårnål høyre. Så for skikana. 150 kings. Her er skikana. Egentlig. Her er skikana. Grønn var.
drar den i grus i svingen. 3 venstre, 2 høyre. 4 venstre, 5 høyre. 3 høyre rundt murhuset. 100. 4 høyre 100 til varning 1 venstre i veidelet. Gjentar 1 venstre. 250. 4 venstre. 300. 3 høyre 150. 1 venstre i veidelet til omgående hårnål høyre. Gjentar 1 venstre til omgående hårnål høyre. 250 til 5 høyre. 100. 3 venstre. Dette en 3 venstre, 50 til 1 høyre i veidelet. 2 krøn, 200. Hva er det som er bilene? Krøn. Omgående 3 venstre. Gjentar omgående 3 venstre. 50. 3 høyre pluss 100. Varning 5 høyre til omgående 1 høyre. Gjentar 1 høyre. Veidelet 150. 150, 3 venstre. Først inn til øret her da. Venstre. Venstre. Tre høyre pluss. Tre venstre pluss. Fire høyre. Fem venstre, 50. Fire høyre lang over krøn. Til varning, en høyre. Krøn 50. Så til en 2 høyre minus.